Store deler av elektrisiteten i Norge blir produsert i vannkraftverk. Vannenergi har vært brukt i flere hundre år. Man skiller mellom to typer vannenergi. Man kan ha kraftverk som står i elver og utnytter den kinetiske energien vannet har mens det renner forbi. Den andre type vannenergi er vannreservoarer. Her samler man opp vannet og slipper det ut når man har behov for energi. Fordelen med vannreservoarer er at man kan bestemme når energi skal produseres, og hvor mye som skal produseres. I kraftverk som står i elver har man et hjul eller en turbin som blir satt i gang av vannets bevegelsesenergi. Denne type energi brukte man direkte til å drive blant annet kverner og sagverk tidligere. Og i dag brukes det flere steder til elektrisitetsproduksjon. I Norge er det vannreservoarer som er vanligst til elektrisitetsproduksjon. Ved å bygge demninger kan man samle opp vann i store mengder. Den potensielle energien vannet i demningen har, kan man så omforme til bevegelsesenergi ved å la vannet renne ned gjennom tunneller. Nederst i tunnelene vil et hjul bli drevet rundt av bevegelsen og bevegelsesenergien til vannet. Dette hjulet er festet til en dynamo som omformer den kinetiske energien til elektrisitet. Hvor mye energi man kan produsere totalt er avhengig av hvor mye vann det er i reservoaret. En av de store fordelene med vannkraftverk med reservoarer er at man kan justere energiproduksjonen ved å justere vanntilførselen til turbinene. Midt på dagen, når industrien er aktiv og befolkningen er våkne, bruker man mer elektrisitet enn om natten. Derfor produserer man mer energi i vannkraftverkene om dagen enn om natten. Det samme gjelder for vinter og sommer. Om vinteren fører oppvarming til høyere energiforbruk enn om sommeren. Man kan altså lagre energien som vann med potensiell energi i vannreservoarene til man trenger den. Hvis energiforbruket er så lavt at andre typer kraftverk leverer mer elektrisitet enn man trenger, kan man også pumpe vann ved hjelp av elektrisitet opp i reservoarene for å lagre energien. Vi har i denne sekvensen sett hvordan man kan omdanne den potensielle energien til vann i vannreservoarer til elektrisitet. Elektrisitetsproduksjonen i vannkraftverk med reservoarer er lett å justere i forhold til andre typer kraftverk, som for eksempel vindkraftverk. Og dette gjør vannkraftverk svært fleksible.